Hei alle sammen, og velkommen til en ny Clash Royale video der jeg tester dekkes deres. Og jeg prøver et annet program nå, så jeg beklager for at bildet er litt annerledes enn normalt. Uansett, jeg tenkte å bruke dekket til en som heter Lene Haug, som ønsker at jeg skal bruke altså ballong, kjempe, pili, bueskyter, lakker, vakyre, minipekke og skelett army. Så la oss gå rett inn i kampen, og så ser vi hvordan det fungerer. Jeg begynner med lykke til, som jeg pleier å gjøre, og vi har ikke helt verdens beste start. Men den er grei. Gjør vi sånn. Setter vi bare opp minipekka. Gjør vi se, han har litt tangetingetang. Skal vi se. Han får vaffa ned det. Det er greit nok det. Jeg vurderer å la den få litt mer damage, for jeg vil ha så mye mulig på den siden her. Ballong. Og kjempe på høyre side. Det er noe som er sinnssykt bra. Der kommer Baby Dragon. Baby Dragon er ekstremt bra trekk, da. Men skal vi se om jeg får ned en Baby Dragon litt. Det gjør jeg ikke. Da får jeg sette ut piler og bommer nesten på alle. Der kommer også Prins. Prins kommer til å charge, noe som gjør veldig vondt for tårnet mitt. Det er greit for min del, fordi jeg setter ut den der. Og den der prinsen er ekstremt farlig når det kommer til å ikke ta den så kjapt som mulig. Der kommer Vakyr, eller Vakerien. Vi setter ut vår, hva heter det? Lakerer? Er det det heter? Jeg husker ikke det. Ok, vi går inn på tårnet. Vi får noe damage på, noe som er positivt. Vi skal se, han setter ut en musketer. Ok. Tenker jeg at jeg da setter ut en slik og en slik. Bare for å få ned så fort som mulig. Spydnisser. Ok, den er grei. Spydnisser er greit nok det. Skal sjekke om vi bare setter ut kjempen. Og så vurderer jeg å sette ballong på. Skal sjekke om jeg klarer å få ut den i tidsnok. Jalla. Det er greit. Vi bare fyrer løs. Ok, fikk vi ned tårnet hans, noe som er positivt. Setter vi bare ut den der, og en slik. Bare for å få ned den kjempen så fort som mulig. Kom igjen, ja da. Ok, han har satt ut en vakyren på høyre side. Ok, nå kommer det litt mye ting på venstre side. Skal vi se om vi klarer å time riktig. Det gjør vi. Veldig bra. 18 sekunder igjen. Dette kan være lovende. Der kommer så klart vår, eller hans prins. Bra spilt. Da skriver jeg takk og lykke til. Så første runde gikk jo greit nok det. Jeg er fornøyd. Så la oss egentlig prøve et nytt dekk. Da er jeg tilbake med et nytt dekk, og denne gangen så tester jeg ut dekket til Martin Nikolai, og han ønsker at jeg skal bruke barberer, lakker, ildkule, vakyr, musketer, kjempe og piler. Og la oss egentlig ta og gå rett inn i kampen, og så ser vi hvordan det går. Jeg gjør som jeg alltid pleier å gjøre. Lykke til. Skal vi se om vi får en god start. Det gjør vi ganske greit. Så jeg tenker at vi kjører på med, ikke bare rett på med kjempe, og da musketer bak. Slik at den kan gjøre litt motstand. Der kommer en bomber, og der kommer den. Skal vi se om vi bare får tatt ut den ganske fort, for den er ganske vond. Kom igjen. Der, ja. Første tårnet er ute. Setter vi ut vår barberer. Med piler bak, som gjør at, eller spydnisser. Oi, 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 se, han rusher ene tårnet der. Men det er greit, jeg får ganske decent damage på det der.
tenker at jeg tar og loader litt her, slik at jeg kan få tatt ut kjempe. Og jeg skjønner ikke helt hvorfor han gjorde det, men det er sikkert ikke han skal få så damage. Eller, det er, jo, jeg skjønner jo det. Han bruker freeze for ikke tårnet skal ta og gjøre noe skade, da. Ok, vi setter ut vår Valkyr for å gjøre ut splash damage. Vi må sjekke om vi får gjort noe mer enn det. Kommer så klart sånne ildkuler som de alle har sett før. Der brukte han en eller annen slags lyn. Ok, ok, ok. Barberer. Skal jeg tørre å bruke barberer? Jeg venter litt, tror jeg. Få se hva han kommer til å legge ut. Nei. Barberer. Og speednisser. Vi får sjekke om... Nei, han, der kom den, ja. Men det er greit. Den der var veldig høy. Skjønner ikke helt hva han vil. Der brukte han opp sin freeze. For ingenting, fordi jeg brukte min... ja, hva skal vi si? Piler, da. Det er 45 sekunder igjen. Han, vi kjører egentlig på litt med en ildkule. Slik for å få ned det tålet litt kjappere. Da var han står nede. Da har vi bare... Skal vi se. Må komme han sikkert til å bruke freeze igjen. Ja. Det er greit nok det. Skal vi se. Da kjører vi kjempe med en... Slik rusher vi opp til han. Bare for å rushe litt opp. Jeg skjønner ikke helt hvorfor den går dit, den kjempen. Men det er greit. Vi har da så å si vunnet denne kampen her. Og da tar vi og tar en bra spilt. Og så er det 3 sekunder igjen. Og da vant jeg 2 matcher. Så det er imponerende, imponerende. Dette likte jeg. Nå har jeg veldig mye kister og ting og tang, som dere ser her. Sånn er det. Jeg har tapt litt i det siste, så jeg har gått ned. Men jeg er fortsatt på 1155 trophy. Da tenkte jeg å avslutte denne Clash Royale-videoen her. Jeg håper du likte denne videoen. Hvis du gjorde det, ta og like denne videoen her, eller hashtag tommel opp, som jeg pleier å si. Og kommenter nede i kommentarfeltet til nye dekk og tips og triks til meg, så blir jeg veldig, veldig glad. Og har du ikke abonnert, så gjør du det, fordi da kan det bli en del av linseluser. Og en liten info før jeg tar og kjører min outro. Så er det at jeg tenker å bytte litt om min Clash Royale-videoer. Altså, jeg tenkte å ha Clash Royale, og neste dag så tenkte jeg å ha en vlogg. Så det blir på en måte en Clash Royale på mandag, for eksempel, og neste på tirsdag så blir det da vlogg. Og muligvis ikke ha vlogg, så kommer det mer Clash Royale, ikke sant? Jeg må bare få ut de vloggene jeg har, da. Uansett, nå kommer jeg til vlogg.